Ja, ikke driv med lysene. Skal du være med? Ja. Så får du sitte her da. Hei alle sammen, Ellen her, og i dag så er jeg her med Thea. Thea er tantebarnet mitt, og hun er 4 år. Kan du vise hvor gammel du er? Men dere har spurt veldig mye om hva jeg fikk til jul, så jeg tenkte bare at jeg skulle vise dere det i denne videoen her. Yes, så let's go. Skal vi gjøre det? Wow! Yes, det er så jeg tenker rett og slett at vi bare kaster oss inn i det hele, og vi kan vel egentlig bare starte med litt klær, fordi det pleier alltid å være kjedeligst, men jeg synes det er egentlig ganske greit med klær, da. Først og fremst så fikk jeg en treningsgenser/jakke, fordi jeg elsker å gå rundt i treningstøy, fordi det gjør at jeg føler at jeg trener, ikke sant? Den er knallrosa, og den er kjempefin, og den var jeg faktisk med og valgte ut uten at jeg visste det selv, så ja. Så fikk jeg en cardigan, fordi jeg lever bokstavlig talt i cardigans. Og den er så sykt deilig. Og så fikk jeg en high-waist svart bukse, som er veldig grei å ha. Bukser er alltid grei å ha. Og så fikk jeg en sånn genser som liksom går over på kanten på skuldrene da. Den er liten. Den er ikke så liten. Den vrir seg ut. Og så kan vi gå videre til ting. Noe som er liksom midt mellom ting og klær er sko. Og jeg lever bokstavlig talt i Converse-sko. Så Converse-sko, det er lurt. Og så fikk jeg faktisk en gave av Thea. Av Thea så fikk jeg en kjempefin boks med pepperkaker og sånn snytepapir i. Og de pepperkakene, de er hjemmelagd, ikke sant? Mm. Thea er kjempeflink tilbake, skjønner dere? Takk. Bare hyggelig, nå tok hun gaven seg selv. Og så av søsteren min så fikk jeg en liten gave fra Glitter, fordi hun har lenge bas på at jeg skal få meg et langt smykke. Så til jul så fikk jeg et langt smykke. Og det er veldig sånn plain og veldig sånn fint da. Det er veldig sånn stille og rolig. Så I like it. Det neste som jeg fikk etter Converse og smykke fra søsteren min, det var fra mormoren og morfaren min. Og jeg fikk et sminkepalett, sånn der øyesykepalett, er det ikke det man kaller det? Ellen, som ikke har penger på å sminke, fikk sminke. Men jeg synes det er kjempefint, og det er så fancy, og jeg bare, ah, yes! Og så fikk jeg av tante og onkelen min en sånn fargeleggingsterapibok, hvis man kan kalle det det. En fargeleggingsbok for voksne, hvis man kan kalle det sånn. Og jeg synes de er utrolig fine. De er veldig fine til å bruke sånne DIYs og sånn, og lage notebooks med, og koble ut fra verden. Så så fikk jeg av moren min en hudkrem som er ganske dyr, men som jeg liker å bruke veldig godt, og den fungerer veldig, veldig bra på huden min, fordi jeg har vel sånn spesiell hud som reagerer på nesten alt. Så ja. Så fikk jeg av faren min en vekkerklokke, fordi til nå så har jeg bare brukt telefonen min, men moren min er sånn der, å nei, stråling, no! Og da bestemte faren min for å kjøpe en vekkerklokke til meg til jul. Og så var det neste jeg fikk, det var en lampe, fordi jeg skulle vaske på rommet mitt, og klarte å ødelegge den forrige lampa mi, så sto vi i vindueskarmen. Ups! Så jeg fikk en ny lampe, og den her er med sånn lys som skinner igjennom, og skaper sånne bygninger da, som er i byen og sånt. Og jeg er veldig fascinert i byen, og jeg elsker storbylivet, så I love it. Og så, folkens, den mest amazing julegaven av alle! Jeg fikk et OBOS-medlemskap. Og for dere som lurer hva OBOS er, og hva et OBOS-medlemskap er, så er det rett og slett at når man skal liksom handle på boliger og sånt, så blir man stelt fremst til køen hvis man er OBOS-medlem. Når man liksom skal by på hus og begynner og sånt, og siden jeg nå snart fyller 17 år og allerede har begynt å diskutere hvem jeg skal flytte ut, så er dette ganske greit å ha. Og så fikk jeg dette av søsteren min, og det er rett og slett sånn en deodorant og en body wash fra Dove, og det er så fint sett, og jeg bare, yes! Jeg har åpnet dem opp og luftet på dem, og de lukter så sykt godt. Så, og så folkens, det beste som jeg fikk, jeg fikk Dime, og livet mitt består bare av Dime. Altså, hvis det er en sjokolade som jeg elsker mer enn noe i hele verden, så er det Dime-sjokolade, og jeg kunne seriøst levd på det. Så for meg å få en pose med Dime,
I tillegg så fikk jeg også av foreldrene mine en sydentur. Det er jo det mest fantastiske. Jeg elsker reise, og spesielt til varme land. Det blir kjempekos, og det blir kjempegøy. Og jeg tenker at jeg skal vlogge hele den uka som jeg er i Gran Canaria, så... Yeah! Yes, jeg håper dere likte denne videoen, og hvis dere gjorde det, vennligst la meg vite det ved å trykke på tommel opp-knappen. Yeah! Kommenter der nede hvis du ønsker å kommentere whatever, så gjør det. Eller så kan du gjerne kommentere én ting som du fikk til jul, eller flere, jeg vet ikke. Gjør hva du vil. Vi snakkes i neste video, folkens. Ha det bra!